Vi må bare informere om at fra onsdag klokka 5 så får dere kjøpt Esquad og gutta backer alltid gensere på esquad.no. De her er altså Johannes sine. Som det, dere får i hvert fall tak i gensere fra nå på, eller fra onsdag klokka 17, esquad.no. Make Johannes a rich fat man. Make him a rich man. Velkommen til en ny video på vår kanal. Fra nå av heter den Erik og Jon. Nei. Bands. Hvis dere viser jeg... Ja, vent, jeg har jævla konsentrasjonsvansker, så det er fint om du enten kommer opp og setter laget, eller om du er... Even, kan du gå? Ok. Ok, så det her er Johannes. Han har dere sett før her på kanalen. Nå vet dere kanskje hvem han er. Så i dag så skal vi reagere på den første uka til Johannes på PA. Ja. Del 1 blir på min kanal. Del 2, DOS, blir på Johannes kanal. Hæ? Hva skjedde nå? Så, Johannes har jo... jeg vet da faen hvor du har vært... Altså, de... Nei, jeg har jo foreløpig... Jeg har ikke sjekket inn enda. Nei, det er jo det. Det sykeste er at det ene episoden er det jo nesten en hel episode som handler om meg, hvor jeg da ikke har en eneste synk, så... Jeg lurer på hva faen han har sagt ned på det rommet der. Hvor er Johannes? Finner vi Johannes? Det gjenstår å se. Ja, men det är två tjejer som kommer in nu senare. De kommer också in i ett ganska stort underläge i så fall. Eller fattar du vad jag menar? Ja. Men det är inte både jag och du tränger, så... Hvorfor? Vi missar som tjejer. Hva som skjer der? Vi misser tjejer! Nei, ja, største problemet der er jo at han forstår jo åpenbart ikke norsk. Nei. Og jeg kan ikke engelsk. Og ingen kan, og du kan ikke svensk heller. Nei, jo, men litt svensk kan jeg. Ja, nei, men... Men han forstår ikke den. Men du mente at dere mangler dame? Mangler dame, ja. Begge to. Ja. La oss se. Flere jenter. Vi killer. Ja, og du, ja. Jeg er jo omtrykk å se på det der. Trenger du? Nei. Hva? Men ikke både jeg og du trenger, så... Hvor da? Vi misser som tjejer. Er det sånn blanding av svensk og engelsk? Vi killer. Jeg og du, ja. Jeg trenger jente. Trenger? Missad jenter. Hva? Så det er noe som saknas, altså. Forløpig så er jeg ordentlig bossmannsspiller, som vi kaller det på fotballspråket. En bossmannsspiller, det er en spiller som ikke har noe lag å spille på, som er klubbløs. Som i dette tilfellet er uten dame. Som da er oversatt til Johannes, som ikke har noe jente å stå med. Nei, men hva er det man sier der for noe? Men det er ingen jente som jeg forløpig føler umiddelbart at jeg kan stå med, hvis du kan si det. Men hva er det så for... Ok, så fotballgreien, hvorfor begynte du med det? Vet du hva, jeg har jo, du vet hvordan jeg er. Når jeg først får før meg en ting, så skal det være akkurat sånn. Ja. Så hadde vi jo da sikkert samme dag, dere var snakket litt om noe fotballgreier og sånn. Ja. Og da får jeg vel å synke rett etter deg, og da kjørte jeg den på fotballspråket. Ja. Har ikke noe bedre forklaring enn det, men du ser jo åpenbart at det er en fyr som bare preger av å ikke være vant til omgivelsene. Men hva med de der, den der peksen der? Den der du. Det må være noe selvutviklet tiks eller noe sånt. Ja, det var litt sexy da. Men du kunne jo ta litt sol før du dro dit. Nei, altså, det hadde jo ikke vært kriminellt å ta en runde i solarium eller to når man først skulle være på TV. Du brunner nå. Nei, jeg brunner nå. Jeg er mye brunnere nå. Det er sexy. Nei, også forberedelsen var jo heller ikke sterkt. Man har jo, ja, hverken tatt sol eller pakket bagen før man dro. Nei. Ja. Johannes Magnussen, 23 år. Kommer fra Melbu. Eller skal jeg si, kommer, ja. Johannes Magnussen, 23 år, Melbu. Johannes er en ydmyk gutt, en ordentlig glad gutt. Kan på mange måter si at jeg er en sosial katalysator. Allerede deg, hadde jeg tenkt... Det
Der hadde jeg egentlig tenkt i hodet mitt, for jeg drev og sa mye sånne småkokke ting. Så jeg tenkte de skulle ta med alt det, så skulle de ha med meg ydmyk i beskrivelsen. Ok. Men? Men så har de klippet det annerledes da. Det var ikke det jeg hadde tenkt de skulle flippe. Så det er ikke sånn du skal se ut? Ja, men det ble jo jævlig fint. Ja, det ble jo jævlig fint uansett. Dropp den. Personlig så er utseende veldig viktig for meg, for det er den eneste plassen jeg må bo. Jeg kan ikke kjøpe bo, vet du. Det gir jo ikke mening. Ok, du skal få lov å forklare det. Nei, altså, det er jo... Jeg vet jo ikke... Det er jo samme som der, at jeg vet jo... På engelsk høres det veldig fett ut. Da er det noe sånn der... Take care of your body, because it's the only place you ever have to live. Eller noe sånt. Ja. Så det er jo litt sånn fett. Jeg så på treningssenteret i gang, veldig faktisk. Men du valgte å oversatte den på direkten? Jeg satt jo live der og oversatt. Ja, det var det jeg skjønte. Tidlig på morgenkvisten, første gang med et kamera i fjeset. Du kunne jo prøvd å bare sagt det på engelsk da. Ja, men jeg har jo prøvd det på engelsk et par ganger senere i episoden, og sett hvordan det har gått. Det er jo blandet og heldig også. Det er faen meg sant, ass. Fellesslivet mitt er foreløpig rolig. Jeg er en bossmannsspiller fra Melbu. Kommer opp ofte der, bossmannsspiller? Jeg lever heller 30 dager som en tiger enn 100 dager som en sau. Jeg har litt sånn dance moves og sånt, så jeg bruker bare å stå her. Ja. Så jobber jeg bare til takta. Oi, hva er det der for noe? Fordi at jeg aldri før... Det er som tar litt sol der også. Jeg er kommet for å sette Melbu på kartet. Kan du ta meg på nytt? Spiller! Ja, føler du at du har fått satt Melbu på kartet? Nei, forløpig så skulle det vært satt mye mer på kartet, men kanskje det kommer etter hvert. Du ser den der... Har du noen gang vært der? I det der tårnet foran hotellet? Nei. Se her. Da har jeg faktisk... Jeg lurt på hva det var for noe, men jeg tror det er en heis som er oppi der. Vi har, jeg har vært der, vi ble følt dit, det var noen sånn finalen eller noe. Oi. Så måtte vi ha en plass å oppholde oss eller noe finale på, det var etter noe sånt der. Og da satt vi der, det var sånn... Det var som hotellet, bare jævlig spartansk. Fett, ass. Jeg tror det der tjener han hadde bodd. Men, ja, fort det. Ja. Men det er jo ikke noe plass til noen der, eller? Jo, det er rom der, akkurat sånn. Med sånn trappa. Ja. Du vet, rett over det hotellet der, så er det et helt annet hotell som er helt likt. Åh, det har jeg ikke sett. Nei, men det er faktisk det. Men... Johannes der. At en femte dame som mine kom inn var akkurat det Johannes trengte. Jeg kan ikke norsk. Og Paris Hotel er på tur å sette i gang for Johannes sin del. Du har ingen aning at ditt... Du spetter retard. Jeg som ser deg. Har du sett, men se den... Paris Hotel, jeg betyr å sitte i gang for Johannes. Men er det Tommy Shelby som sitter, eller? Hvem er det? Det der er ikke meg. Nei, hæ? Hæ? Det der er ikke deg, holdt jeg på å si. Dekks bror skulle være. Men går jeg mistanke med deg svære, heller? Ja, det er veldig bra. Nå, her sitter du. Vant hun av hjertet med den kommentaren der. Ine ble jo keen. Nei, hun var jo ikke så jævla keen foreløpig, ass. Nei. Men hun spiller den der, peka. Ja. Har hun litt mamacitas, eller er det fake her nå? Du, det... Det ser jo litt ut som noen sånn solide CK-kopper. Ja, kanskje de er... Stille over objektifiser. Ja, det er din kanal. Ja, nei, det ser ut som hun har puppa der, i hvert fall. I tilfelle dere lurte. Altså, det der støtter vi jo absolutt ikke. Mm. Nei, sånn... Griseri. Summa summarum, Johannes. Hvordan synes du første episode gikk? Nei, episode gikk. Nei, jeg er jo som forventet på en eneste lang sykkeltur. Nei, spør meg på nytt. Vent, nå skal jeg koble på. Ok, Johannes, hva i alle dager synes du om første episode? Nei, første episode var jo som forventet. Man er jo på en eneste lang sykkeltur. Det husker jeg også at det var. Jeg kom inn på 19:30 der, jeg var egentlig rimelig offside fra jeg satt meg på flyet i Norge til starten. Så vi får se om man blir litt varm i trøya etter hvert. Gult kort. Det håper jeg, ja. Men, jeg startet med gult kort, så får vi se om man kommer seg videre til sluttspillet. Men du fortsetter jo egentlig bare på den linjen du var på der. Er det her virkelig Johannes Magnussen?
Er det liksom sånn, hei, skal vi dra hjem fra byen, og du bare sånn, ja, skal vi ta Brassespark? Er det sånn det foregår? Nei, jeg spør jo om vi skal hjem ta... Skal du... Jeg bruker ikke spørre best når jeg holder kjeft, ass. Ja, vi får se om du holder kjeft i andre episode. Men, det skal vi se på Johannes sin kanal, så link i bio, tune over der. Det kommer her, kommer den. Nei, det kommer ned. Jeg tror det kommer ned. Så sjekk ut Johannes sin kanal, husk å abonnere på den, husk å abonnere på denne kanalen, husk å like denne videoen, husk å bare gjøre... Alt. Husk å gi 100 tommler opp. 100 000 tommler opp.